AFPT, Akademiet for personlig trening. Ja. Det mange interesserte som Absolutt. Har lyst til å utdanne seg? Det det, veldig mange. Det stadig voksne greier det så det blir bra. Hva slags mennesker det? Det bare treningsfolk som interessert i å utdanne seg? Nei, egentlig alle. Det både treningsfolk, de som trener litt, de som trener mye, og de som har litt erfaring fra før. Mm. Hvor mange har dere årlig som blir ferdigutdannet PT? Det jeg litt usikker på. Hvor mange har vi årlig som blir ferdigutdannet PT? Det blir noen par hundre i hvert fall. Vi har utdannet over 1600 personlige trenere siden 2005. Såpass, ja. Så det vokser hele tiden, det blir flere og flere hvert år? Det blir flere og flere. Markedet er umettet. Ja. Bare kom til oss. Skal vi gjøre det.